Richten. Ja, vi har veldig lyst til å holde på sammen videre og spille sammen og sånne ting. Ja, og nå holder vi på med en ny sang som heter Skambra. Og den handler om at du er på en måte bra som du er. Du må ikke gi opp med det du holder på med, og trenger ikke gjøre deg til for andre. Synne og Ingrid med Superdeal, melodi nummer 6.